Esse pinsan så som Kenneth Hagin, Kenneth Copeland og Joyce Meyer og slutjer Satans bjølgar. Tar ikke bare læra til at Jesus døye andalige, og Jesus måtte endurføast i helvete, men tar læra enta til, jeg vet ikke om du hørst til, det har han sagt, men det har vi vita. Tar læra enta til at Jesus ble gjørdur til en demon i helvete. Arna ble vakter oppatter, og at han ble vakter først andalige. Jesus, ta han kom, la meg fortelle det her. Ta Jesus kom, ta ble menneskesonen føtter, men God ble ikke føtter. God kom. God, avgjør God, kan hverke nekran til føast, eller nekran til dodja, eller nekran til endurføast. Han løy deian og i likamenon, sier 4 Peter 3:18. Han løy deian og i likamenon. Han døye likamliga, og får vi andanon nyr til de lagre partaner er vittna for tøymon som var gøymd i varvarsle her fra Gamla testamentet. Det høyla av her. Han førte teg opp. Hatta en så blasfemisk, satanisk læra at det finst ikkje verre. Tog undra da meg det ikkje en pinn, at det hatta patje her snakkar om pengar mer enn om Jesus. Og at det læra til at en tryggvande kan heva et eller annet. Dette undrar meg ikkje. Hever nekkar som kallar seg tryggvande et eller annet, så det tid. Som sier at Jesus blei til en demon. Hever nekkar tryggvande demoner, så det tid. Og jeg du vel forstanda kvui. Det er største godspottarar av hjørne. Hatt du lærdomar av ytlun Anton til læra? Og, jeg sier det bare akkurat som det er. Det er ikke spett ut da. Ta du leser om det lærdomar av ytlun Anton, ta stendet det her, at de skulle læra menn ikke å giftast, og halda seg fra mæton og bla bla bla. Og ta kjenner vi hikk hadde katolska skørtjan. Og hver fer her som fløyer nu av pinson under Kenneth Copeland, hver fer han, hver løyer han sitt ståra klappara fylgju det, atur til Rom. Kvoi, tog tar heva samme anda, satans anda. Og til ikke her vi sagt at alle pinsar det så. Alle pinsar det ikke så. Men en større fløyer vittløyter til å fylgjast lorten her. Og nå har jeg sagt at her, nå har vi avskåret meg fra tøymon forever. So be it! Det skal jo ikke være. Jeg skal ikke ha vi tykkene gjøre at du er i løyven noen. Og det er fint. Det er fint størtan. Så hugsi om til dømes kjeltene skalabottene. Tar vita hverskje art eller anna, tar vita ikke hver tar lærer, tar lærer at vi skulle være fitt og elskande og bløy og mild og så rævlig så. Det er akkurat det som katolikkene gjør. Så rævlig punktera her og et her. Anga mening, ikke nekka som helst. Du må ikke bli ytler. Du må ikke bli ytler. Du må ikke bli ytler. Jo, vurst. Det vurst nekka bli ytler i tar man lærer satanska fastlærer. Og kjeldane skalabotten teker som ikke lærere fra Lufsens år å lære seg. Og tar du så vel. Men vet det at har lært her? Vet det ikke av at har du Kenneth Hagin indianere? Tar du Kenneth Hagin indianere? Hvor er det indianere? Ja, det vet jeg ikke. Det sier bare. Tar du Kenneth Hagin indianere?
Og spyr der hva de lærer. Så jeg vet alle som har sittet under torra boan og drutje torra lærer inn, tar sier til her, at Jesus døg andalig og ble gjort til en demon og i helvete. Skamme du kunne av. Det er det største godsbåter jeg kjenner. Ikke undalt at de setter nøsene med om. Men så hadde her vil jeg ikke av gjøre. Jesus døg ikke andalig, han ble ikke opphattervakter andalig. Han løy deian og likamen, og han sier til fullgjørst av krossen, her offrer han sutt blå. Han får nyer og i det som heter helvete, ja, men han var ikke i elden. Han var i paradiset som var helten av rumen i hjørnet. Og gamla testamentlige høylav var her gømt fram til opprøstene. Efesus brev 4, 6-6. Det sier det. Og salmer 8 tror jeg. At det er så opp sammen med noen. Han fornyer her og i andan og vittnar i fyrt høymon. Og jeg tror at han døg, tror han gives under, tror var han gingen under, det er hans mått. Han sa lika var det. Han sa andre var ferdig ut og lika med noen. Til det var deier. Han løy deian og lika med noen. Han løy deian og lika med noen. Han løy deian og lika med noen. Og i lika med noen. Og så fører han og i andan. La vi andan og nyer og pratikar. Og da han kom opp, da han liklar deians og helvetes. Hvordan ta? Jo, tog at han var deier, men røys opp. Røys opp. Tog sikra han. Han breit her lunsjen her. Deien kunne ikke halte honom. Tog han liklar, kan vi si, myndeløyga. Myndeløyga over deia og helvete. Han er ved det. Jesus er ved det. Hver løy han? Han løy av krossen hon. Av krossen hon. Av krossen hon. Det er det som Bibelen lærer meg. Og ta i Paulus tykker sammen om hva gledebådskapen så er det at Jesus Kristus døg av samsværende ved skriftene for syndrokkere. Og at han var griven. Og at han har 3 dager røys oppader. Her er han ikke annet til. Han døg for syndrokkere samsværende skriftene. Han døg for syndrokkere. Han løy deian. Han sa løyingar gongt vær at han ble tidsen, at han ble pushgaver og krossfester og døye og gav opp andan, og her sier han til fullkjørst. Og her kjepte han med. Her kjepte han med. Jesus ble ikke punslaver i helvete. Han døye ikke andalige, han ble ikke gjort til en demon. Sier du alt det her, lær du alt det her, så er du en satans falslærere. Og jeg har bare akta sier jeg vitte. Vend om, du skal halda det lengt vekk fra meg. Ikke fortsatt for min anledning, at du løyver noen. Jeg råkner ikke mot tryggvande. Kjørs vel.